Omgfällen, jag sitter och tänker vad jobbet på turistförningen. När jag tänker på det följer mig väldigt glad. Och nu en gång smil. Barnen min mamma, varför du smil? Vad tänker du? Jag tänker vad jobbet. Idag, mitt turistförningar, idag jobbet sån. Det är väldigt fint. Jag har fått många vänner i turistförning på jobb. Ja, och de lärer mig norsk. Ja. Så nå det går bedre til meg å bli med på jobb. Det er nesten sånn at jeg har lyst til å si at absolutt alle som kommer til Norge burde ha et arbeidspraksis i turistforeningen først. Fordi jeg synes det er så fantastisk bra. Der er veldig gode kvaliteter i prosjektet sånn som det er lagt opp. Det er arbeidspraksis, men så er det dugnad, så det har noe av den roen over seg som en vanlig ordinær arbeidsplass ikke hadde hatt. Så de får tid til å lande. Og det tror jeg er viktig, fordi at vi får satt fokus på språk og språkutvikling og trygghet i relasjoner, i stedet for at de liksom bare skal rett ut i arbeidslivet og med alle forventningene som ligger der. For det er klart det er mye som skal læres når du kommer helt ny fra andre sider av verden. På skolen jeg lærer hvordan kan jeg skrive også nye andre ord, men også på praksis jeg lærer hvordan kan jeg prate med hverandre. Ja. Noen snakker dialekt, noen snakker bokmål. Hvis jeg trenger hjelp, de hjelper meg. Og også snakker mer. Jeg gleder meg alltid. Det gjør jeg. Begynner jo veldig godt med å drikke litt kaffe da. Og prate litt om hva vi skal gjøre. Noen ganger jobber vi litt to sammen, men som regel er vi jo hele gruppen sammen. Så det er veldig varierte oppgaver. Alt fra å legge stilemmer i stiene rundt med Gramstad, til å lage mat, reservere mat. Prater veldig mye i lunsjen, har gjerne lunsj lenger enn det som er vant til med å jobbe. Da var det jo bare knappe 20 minutter, halvtime. Her er det i hvert fall en time. Så det er jo veldig kjekt det, å føle på tiden at det der er tid. Deltakerne våre lærer masse om det norske samfunnet. De møter vanlige norske mennesker i en egentlig veldig norsk sett. Og det er god integrering. Turistforeningen er så flinke og kjekke og tar de med på mange ting utenom. Familiene har fått vært på hytteturer. Ungene til deltakerne våre har fått vært med på en del ting. Så det er kjempepositivt. Og de lærer masse norsk, og de lærer om norsk kultur og væremåte, tenker jeg. Mine familie liker så mye å gå på tur med turistforening. De har vært på Oddneram, og så på en gang på bakken. Det var veldig kjekt. Og jeg tror faktisk ikke bare de som er i arbeidspraksis, men også familien deres får helt endre livskvalitet av at de har arbeidspraksis i turistforeningen. Barn har noe å glede seg til når de får være med på turer og ferier. De har noe å fortelle om når de kommer på skolen. De er en del av det norske fellesskapet. De forstår hva dugnad er, så når det skal være dugnad i nabolaget, så hiver de seg ut og er med og skjønner konseptet. Da er det en twist eller et eller annet under armen. Det er så mange ting da, som er så viktig for å føle seg verdig og inkludert i det norske samfunnet.
Så det burde vært copy-paste på dette prosjektet og bare lansert ut til alle lokalforeningene i turistforeningen i Norge. Det hadde vært det drømmen min. Hvis det er et spørsmål hva drømmen min er, det er drømmen. Alle liker natur, og det naturen i hjertet, det er veldig fint.